Her er fra testen om nervesystemet. Jeg går gjennom testen og så prøver å gi riktig svar på spørsmålet. Og forklare hvorfor det blir riktig svar. Hva betyr ordet autonomt? Autonomt betyr selvstyrt. Auto-automatisk selvstyrt. Så det er selvstyrt her. Autonome nervesystem har to ulike reaksjonsmønstre. Hvilke? Sympatisk og parasympatisk. Og det sympatiske reaksjonsmønstret, det har man når man blir redd eller sint. Og da puster man fortere. Blodet går til musklene. Hjerterytmen øker. Mengden av blodsukker i blodet øker. Blodtrykket i blodårene øker. Pupillene blir større. Og musklene i innvollene slapper av. Det er det motsatte som skjer når det parasympatiske reaksjonsmønsteret slår inn. Det er da man slapper av. Ok. Sentralnervesystemet er beskyttet av knokler. Ja, det er riktig. Hjernen og ryggmargen, de er begge to inn i knokler, og det er fordi sentralnervesystemet er den viktigste delen av nervesystemet. Hvis noe galt skjer med det, så kan du enten dø eller bli lam, eller få andre veldig alvorlige skader. Sentralnervesystemet består av to deler, hvilke? Det består av hjernen og ryggmargen. Nervesystemet består av to deler, hvilke? Det består av det perifere nervesystem og sentralnervesystem. Det var noe av det første vi tegnet, altså den der rumpetrollet, som da er hjernen og ryggmargen, og så alle de små nervene som går ut fra det, som kalles for det perifere nervesystem, altså nervesystemet som går ut fra sentrum. Det perifere nervesystem deles i tre deler, hvilke? Og det var det her motoriske nervesystem. Nerver som går fra hjernen til musklene og sørger for bevegelse. Det autonome nervesystem som er selvstyrt. Styrer blunking, pusting, hjerterytme og en del andre ting. Og det sensoriske nervesystem. Som går mellom sansecellene, for eksempel i huden, eller øynene, eller i ørene, og hjernen. De kommer fra sansecellene og går til hjernen. Så det er tre da. Motorisk, sensorisk og autonomt. Det perifere nervesystemet er beskyttet av muskler. Nei, det er galt. Det er sentralnervesystemet som er beskyttet av knokler. Det perifere nervesystemet, det går ut fra til alle deler av kroppen, og det er veldig omfattende. Hvis man kunne ha sett alle nervene i det perifere nervesystemet, så hadde hele kroppen sett ut som, ja, det er utrolig mange nerver. Masse tråder som går ut fra sentralnervesystemet. Hvilke av disse er parasympatiske reaksjoner? Ja, parasympatisk, det var jo når man var i ro. Vi skal gå igjennom dem her. Redusert utskilling av spytt. Nei, det er ikke riktig. Du trenger spytt for å spise, og når man er i ro, så kan man spise. Hjerterytmen øker. Parasympatisk? Nei. For her skal du være i ro. Økt utskilling av spytt. Det er riktig. Pupillen utvider seg.
Nei, det er ikke riktig, for du skal nå være I ro. Pupillen utvider seg når du trenger å forsvare deg eller stikke av. Pupillen trekker seg sammen, det er riktig. Økt pustefrekvens. Nei, det er riktig. Det er ikke riktig, for økt pustefrekvens trenger du når du trenger å komme deg bort eller kjempe mot noen. Hjerterytmen roes ned, den også riktig. Koble sammen riktig forklaring med riktig del av nervesystem. Det motoriske system sender signal fra sentralnervesystemet til musklene. Motorisk muskler. Det sensoriske system sender signaler fra sansene til sentralnervesystemet. Det riktig. Det autonome system sender signaler fra sentralnervesystemet til kroppens kjertler og hjerte. Neste. Hvilke av disse sympatiske reaksjoner? Ja, sympatisk det jo når du trenger å komme deg bort eller trenger å kjempe. Så det når kroppen I alarmberedskap. Pupillen trekker seg sammen? Nei. Hjerterytmen øker? Ja. Pupillen utvider seg? Ja. Hjerterytmen roes ned? Nei. Økt pustefrekvens? Ja. Økt utskylling av spytt? Nei. For du skal ikke spise når du skal stikke av fra noen. Da trenger du ikke mer spytt. Så redusert utskylling av spytt riktig her. Neste. Og her vi over på del 2, og den handler om nerveceller. Hvor fort kan nervesignaler gå gjennom utløperne? Det 100 meter per sekund. Veldig kjapt, og det på grunn av de fettcellene som kalles for myelin som sitter langs den lange utløperen. 100 meter I sekundet, den lengste nerven går fra nederst I ryggen til ut I foten, det ca. 1 meter. Og med en hastighet på 100 meter I sekundet så tar det kun 0,01 sekunder, altså bare et hundredel sekund. Klikk på den lange utløperen eller aksonet I denne nervecellen. Her bør du klikke på det grå, den grå delen av den lange utløperen. Den lange utløperen jo den som ligger her. Men ikke klikk på det blå, for det myeline. Det de cellene som får signalet til å gå raskt I den lange utløperen. Så hvis man klikker her, så vil det bli riktig. Neste. Klikk på cellekroppen. Her oppe cellekroppen, og inni cellekroppen så sitter cellekjernen. Så hvis man klikker her, så blir det riktig. Hvorfor vil man kunne berge nerven I en finger som skåret av og syden på igjen? Se på bildet at det det de har gjort det. Den korte utløperen blir til lange utløperen. Nei. Nerveutløperne vil vokse igjen. Det det som riktig. Fingeren blir hel igjen. Det også riktig. Det vil dannes nye nerveceller. Nei, det ikke riktig. Hvorfor giften fra en kobraslange livsfarlig for mennesker? Den hindrer nervesignaler I å nå frem til musklene. Det det som riktig. Dreper nervecellene I det motoriske system? Nei. Den rammer hjernen? Nei. Den lammer musklene? Nei. Måten giften til for eksempel en kobraslange virker på, det at den går inn I synapsen, altså posen mellom to nerveceller, eller mellom nerveceller og sanseceller, eller mellom nerveceller og muskelceller. Det der signalene overføres fra den ene cellen til den andre. Når giften går inn I den sekken, så blir ikke kjemikaliene overført på riktig måte. Så da kan det skje for eksempel at du ikke får til å røre på deg, og etter hvert kanskje også at du ikke klarer å puste. Når du ikke klarer å røre på deg, så kommer slangen og tar deg. Vanligvis, de fleste slanger ikke så store at de tar mennesker, men det jo livsfarlig for eksempel for en mus, eller en kanin. Eller et annet lite dyr.
blir den bitta av kobraslangen, så vil de kunne springe et stykke bort, men til slutt så faller de om og blir liggende der, helt musestille, kan ikke røre på seg, og da vil slangen komme krypende og ta dem. Neste. Hypofysen og hypotalamus styrer kroppens hormonsystem. Det er riktig. Hva kalles det når mange lange utløpere fra en nervecelle samlet I en bunt? Det kalles for en nerve. For eksempel I tennene. Flere sånne lange utløpere går opp inne I tanna. Gjennom tannbeinene, og så ut til emaljen, det hvite på tennene. Så hvis du får et hull I tanna, så vil nerveutløperne bli avdekt, og da vil du føle ganske mye smerte, for eksempel. Men nerver finner man også andre plasser. For eksempel I ryggen så har man noe som kalles for ischiasnerven, som gjør at folk kan få veldig sterke smerter. Det skjer ofte I 30, 40, 50 års alder at folk får ischias. Og da klarer de nesten ikke å gå. Klikk på cellekjernen I denne nervecellen. Cellekjernen jo den lille rundingen som sitter inne I cellekroppen her borte. Hva menes med en nerveimpuls? Et lyssignal? Nei, det jo ikke riktig. Et kjemisk signal fra en nerves endeplate til nabocellene. Ja, det det som korrekt. Det en nerveimpuls. Et elektrisk signal som ledes via nerveutløperne? Nei. Det kan ikke gå noe elektrisk signal mellom to celler. Man tror at det går elektriske signaler inne I nerveceller, men mellom to nerveceller, eller mellom en nervecelle og en annen celle, så går det kjemiske signaler. Neste. En enkelt nervecelle kan være en meter lang. Ja, det sant. Og det hos mennesker. Men så større dyr enn oss, som for eksempel giraffen, og den har mye lengre nerveceller enn vi har. Den lengste nervecellen I kroppen går fra ryggen, og ned til spissen av stortå. Vi går videre. Klikk på svanncellene, hjelpecellene. Det også kalt for myelin I denne nervecellen, og det de blå her. Det fettceller som får nervesignal til å gå raskere gjennom den lange utløpet. Neste. Folk som har mistet en fot kan likevel kjenne at det klør eller at de fryser på tærne. Hva kaller man dette? Ja, det det man kaller for fantomsmerter. Og grunnen til at det skjer, det at for eksempel hvis vi tenker på den lange utløperen som går fra ryggen og så ned gjennom beinet her, skulle jo den ha gått frem til stortåa. Og hvis den utløperen har begynt å sende et signal om at det kaldt på stortåa, dit den egentlig skulle sende signalet fra, så vil det føles som om stortåa fryser, selv om den ikke der. Hjernen får signal om at det kaldt på stortåa, selv om den ikke der. Signalet kommer fra den lange utløperen, som nede her I foten. Den gir altså et feil signal. Du kan også få signal om at det gjør vondt på en plass som ikke lenger en del av kroppen. Kalles for fantomsmerter. Fantom, det noe du ikke kan se. Klikk på korte utløpere, den dritter I denne nervecellen. Korte utløpere har du her. Du vil få rett uansett hvis du trykker på en av de her. Neste. Hva mener vi med at nerveceller sårbare? Ja, nervecellene de kan bli ødelagt hvis cellekroppen blir skadet. De kan vokse ut igjen hvis den lange utløperen blir kuttet av.
De kan ikke repareres hvis utløperne blir ødelagt. Det feil. De kan ikke repareres hvis cellekroppen blir ødelagt. Det den som riktig. De kan ikke repareres hvis de blir skadet. Det ikke riktig, for den lange utløperen kan jo altså vokse ut igjen. De kan ikke repareres hvis den drittene blir skadet. Det heller ikke riktig. For en del av dem kan fortsatt virke. Neste. Klikk på endeplatene i denne nervecellen. Endeplatene er det som sitter her nede, ser ut som ja, noen slags merkelige fingre nederst på den lange utløperen. Da er vi over på del 3 av testen om nervesystemet, og den testen handler da om hjernen. Og her ser man et bilde av en klasse. Det sitter da en luring midt i klassen og sier: «Hey, Mr. Osborne, may I be excused? My brain is full.» «Hey, Mr. Osborne, kan jeg få gå? Hjernen min er full.» Og mange ganger når lærere står og plapper og babler om en masse faktum og ting du skal lære deg, så vil nok hjernen din også bli full. Og da har du vel egentlig liten lyst til å bli sittende. Men vi går videre på hjernen. Lillehjernen hjelper storehjernen med å styre bevegelsene. For eksempel huske hvordan du trikser i fotball. Den teknikken der, den blir da lagret i lillehjernen. Sånn at når storehjernen setter i gang og skal få det til å trekse med ballen, så henter den informasjonen fra lillehjernen. Velg noen helt spesifikke menneskelige egenskaper når vi sammenligner oss med andre dyr. Vi har fingerferdighet. Vi har fantasi. Og vi har et rikt språk. Det er de tre tingene, tror jeg, som er riktige her. Noen dyr kan faktisk lage redskaper, for eksempel aper. Sjimpanser kan lage redskaper som de knuser nøtter med. Styrke er i hvert fall ikke riktig. Mange dyr er mye sterkere enn oss. Oppreist gang er heller ikke riktig. Det har jo for eksempel en struts. Fin motorikk er heller ikke riktig. En god del aper har også veldig god fin motorikk, altså motorikk i fingrene. Neste. Hvilke tre hoveddeler består hjernen av? Ja, hjernen, den består jo av store hjernen som er her fremme, lillehjernen som sitter her nede, og hjernestammen som er den delen som er under hjernen her, og som er forbindelsen ned til ryggmargen. Så det er hjernestammen, lillehjernen og store hjernen. Jeg bruker ofte å ta med hypofysen, altså det som henger i denne tråden her, den erta som henger i denne tråden her, som en del av hjernen, men det blir ikke riktig hvis vi følger læreboka. Så det er de der tre tingene som hjernen da består av. Neste. Hvor stor del av hjernens vekt har store hjernen hos en voksen person? Det er om lag 90%. Store hjernen utgjør en veldig stor del av menneskehjernen. Neste. Hvilken del av hjernen kobler de to hjernehalvdelene sammen? Ja, de to hjernehalvdelene jobber jo godt med hver sine ting. Men for at de to delene skal kobles sammen, så har vi noe som heter hjernebroen. Hjernebroen er det som er riktig her. Neste. Her skal vi sortere setningene sånn at det her blir riktig. Og det kan være vanskelig hvis du har leseskrivevansker. I så fall skal du bare hoppe over den oppgaven her. Men vi starter her med å lete etter den delen av setningen som starter med stor bokstav. Og da er det gjennomsnitt mottar. Og så kommer hver nervecelle. Informasjon fra. 100
ulike nerveceller og sender informasjonen videre til 100 andre celler. Så sånn skal den setningen da se ut. Hvilken del av hjernen er det som lagrer teknikk i idrett, for eksempel triksing med fotball? Ja, det har vi jo egentlig sett på før, det er lille hjernen. Neste. Nei, virker nok ikke. Den amerikanske pastoren Martin Luther King, som vant Nobels fredspris, og han holdt en berømt tale som heter I have a dream. Men talesenteret i hjernen, så vidt jeg husker, er det innenfor tinningen til venstre på hodet. Så det vil det være. Men her kan på den siden, så innenfor tinningen der. Neste. Hvor lang tid kan hjernen overleve uten tilførsel av frisk blod? Det er i... Så vidt jeg husker, 5-10 minutter. Det er ikke veldig lenge. Så hvis hjertet slutter å slå, så vil kroppen til slutt dø fordi hjernen ikke får tilførsel av blod. Så derfor er det viktig at man får hjertet i gang igjen hvis hjertet stopper. Cellene i hjernen vil dø uten blod. I blodet finnes det oksygen og næring. Spesielt oksygen er viktig. Og får ikke cellene oksygen, så vil de dø. Når nervecellene i hjernen begynner å dø, så er det ingenting som kan berge deg, fordi det er jo hjernen som skal styre kroppen. Det er jo hjernen som på en måte er den du er i bunn og grunn. Neste. Hvilke av disse tingene er kontrollert av hjernestammen? Hjernestammen, den styrer ting som du skal slippe å tenke på selv. Så hjerterytme, reflekser. Ikke språk, for det er bevisst. Ikke syn. Det blir styrt av den bakre delen av hjernen. Bevegelser, nei. Det er lille hjern. Pusting, ja. Blunking, ja. Blunking kan du jo, og pusting, det kan du jo også styre bevisst, men blunking og pusting skjer også automatisk, uten at du trenger å tenke på det. Hvor ligger synsenteret i hjernen? Synsenteret sitter bak i hjernen. Hvis du ramler og slår bakhodet ditt, så kan du se stjerner. Hvor ligger høresenteret i hjernen? Det ligger rett over ørene. Så her ser du. Her ser du en som har betennelse i øregangen. Det finnes noe som heter cochlea implantat. Og da plasserer du noen elektroniske saker inn i hodet, som kobler sammen ting i øret med høresenteret. Det er noe man har brukt siden 1980-tallet. Det gjør at folk som er døv kan lære seg å høre. Hvilke av disse tingene styres av høyre hjernehalvdel? Ja, da er det jo sånn at høyre hjernehalvdel, den styrer ting som har med følelse og fantasi å gjøre. Så fantasi, og så den styrer ikke høyre side av kroppen, for hjernen er jo krysskoblet, så den styrer da venstre side av kroppen. Den styrer ikke tid, for orden og system, det er det venstre hjernehalvdel som jobber med. Logikk, det styrer den heller ikke. Kunst, ja. Matematikk, nei. Musikk, ja. Det som har med følelse og fantasi og kunst å gjøre, det styres av høyre hjernehalvdel. Neste.
og kalles det ytterste laget på storhjernen, som om lag 3 millimeter tykt. Det kalles for hjernebarken. Det her alle de av hjernesentrene I hjernen som styrer forskjellige ting ligger. For eksempel høresenteret, talesenteret, bevegelsesenteret og så videre. Det kalles da hjernebarken. Det så tynt at hvis du hadde kunnet gjort det, så kunne du ha skrellet det bort med en ostehøvel. Hvilken del av hjernen det som gir menneskene sine spesielle egenskaper? Ser du et bilde her som et hint da? Du ser jo at storhjernen hos mennesker spesielt stor I forhold til for eksempel hos hund. Men også mye større enn hos aper. Og også større enn hos delfin. Så det riktige her da storhjernen. Og det den delen av hjernen som kalles for pannelappen her fremme som skiller mennesker helt klart ut fra andre dyr. Her også en sånn setning du skal sortere. Hvis du har lest skriveproblemer, ikke bry deg om det. Starte med den delen av setningen som har stått hos deg. Det først når nerveimpulsene når sansesentrene I hjernebarken at vi får dannet sansinntrykk av verden rundt oss, og sånn skal den setningen være. Hvor stor del av energien I kroppen brukes av hjernen når vi hviler? Det om lag en fjerdedel. Så det ganske mye. Hjernen utgjør jo egentlig en veldig liten del av kroppen. Den omtrent så stor som to knyttnever når du holder dem mot hverandre. Så hjernen utgjør under 10% av kroppen. Og man likevel brukte den veldig mye energi. Hvor mange hjerneceller har et voksent menneske? Mer enn 100 milliarder. Og det fryktelig mye det da. På jordkloden I dag så bor det vel, finnes det vel omtrent 7, litt over 7 milliarder mennesker. Men det veldig mange flere, altså I hvert fall 14 ganger flere nerveceller oppe I hodet ditt når du blitt voksen. Og det på grunn av alle mengden av nerveceller, og på grunn av at de kan koble seg sammen på så mange forskjellige måter, at hjernen vår så komplisert som den kan jobbe med så mange forskjellige ting. Hvilke av disse tingene styres av venstre hjernehalvdel? Ja, venstre hjernehalvdelen styrer jo orden og logikk og system. Så fantasi ikke riktig. Venstre side av kroppen heller ikke riktig, fordi hjernen jo krysskoblet, så det styrer høyre side av kroppen. Kunst heller ikke riktig. Logikk riktig. Språk riktig. Tid riktig. Ikke musikk, men tid og matematikk. Så det orden og system, logikk, matematikk og høyre side av kroppen. Neste. Da vi over på del 4 av testen om nervesystemet, og den handler om reflekser. Og reflekser, det automatiske reaksjoner som skjer når bestemte sanseceller blir aktivert. Og små barn har jo da andre reflekser enn vi har. Det reflekser som forsvinner etter hvert. En av dem griperefleksen som du ser der med pekefingeren. Her en annen, stepperefleksen. Hvis du tar et lite barn, veldig lite barn, holder det opp I luften, og så tar det ned mot bakken. Når denne foten kommer ned I bakken, så begynner ungen da automatisk å steppe. Og så beveger fotene fort opp og ned mot bakken. Her kryperefleksen. Krypebevegelsene begynner av seg selv. Det finnes også andre reflekser som små nurk har,
For eksempel svømmerefleksen, og også dykkerefleksen. Men vi går videre. Hvilke av disse er ekte reflekser? Babyer griper fatt i noe når de faller. Det er riktig. Det griper refleksen. Du klemmer på bremsa med en gang du ser en farlig situasjon når du sykler. Nei. Da har du brukt hjernen først. Så det er ikke en refleks. Du bryter ut i tårer når du hører at noen du kjenner har dødd. Nei, det er heller ikke riktig. Her har signalet kommet innom hjernen først. Leggen din spretter opp når du får et slag mot kne. Det er riktig. Det er en refleks. Det kalles på knærefleksen. Du trekker hånda vekk fra en glødende kokeplate. Det er også riktig. Det kalles for tilbaketrekningsrefleksen. Øynene lukkes når du får en snøball, når en snøball fyker mot fjeset ditt. Det er også riktig, det er blunkerefleksen. Så det er de her fire som er riktig på ekte reflekser. Hva er riktig om reflekser? De skjer på 2-3 tidels sekunder. Nei, det er alt for sent. Hjernen er ikke klar over at det skjer, det er riktig. Ryggmargen styrer det som skjer. Det er også riktig. Signalet går fra føleceller via nerveceller inn til ryggmargen og i en refleksbu tilbake til stedet sansecellene oppfatter ting. Lillehjernen styrer det som skjer, det er ikke riktig. Hva er reflekser i nervesystemet? Raske automatiske reaksjoner. Beskyttende handlinger for å unngå skade. Brikker man bruker for å bli sett i mørket. Nei, det er raske automatiske reaksjoner. Og de er jo beskyttende handlinger for å unngå skade, men det er nok den øverste som er riktig her. Knærefleksen er at leggen trekkes fram og opp av lårmuskelen etter at du har fått et slag mot knær. Nervene som inngår i denne reaksjonen danner en refleksbue. Det som heter refleksbue. Sett det i boka og på bilder som jeg har delt ut. Og da er vi ferdig med testen om nervesystemet. Vi får se hvordan det gikk. Jeg er ikke helt sikker på at alt var rett. Jeg tror jeg kan likevel sende inn alle svar. 96 poeng, 96%. Gjennomgår testen, og så sjekker vi, for her vil det være en som er feil. Og den hurtigste måten å sjekke hva som er feil på her, det er å trykke på spørsmål her oppe. Så ruller jeg nedover, og så ser jeg etter den som merker av som feil. Nei, det gikk ikke. Det er det som man må gå igjennom alt. Trykker man jo igjennom riktig. Nei, det var en som var galt. På det her spørsmålet om hvorfor vil man kunne berge nervene i en finger som er skåret av og syden på igjen? Så skulle det ikke være med at fingeren blir hel igjen. Det skulle kun være at nerveutløperne vokser ut igjen. Så den var feil. Vi skal se om det er flere feil her. Jeg mistet 2 poeng på den, og det er fortsatt 2 poeng til jeg har mistet. Her er en til som er feil. Jeg antok at riktig svar på hvor lenge hjernen kan overleve uten frisk blod var 5-10 minutter, men det riktige svaret er altså kortere. Det er 3-4 minutter, så det var feil også på det. Og det er de to
feilene jeg har på den testen. Jeg går bare videre til slutten. Kan du se at resten av det jeg har svart på er riktig. Og det her er jo en veldig, veldig lang test. Den er lagd for en del år siden, sånn at hvis jeg skal kunne rette på den, så må jeg lage hele testen på nytt. Og det burde jeg kanskje gjøre, men jeg har veldig dårlig tid til å sitte og gjøre så mye arbeid. Det tar en god del timer å lage en sånn test. Så jeg burde vel ha delt den opp i fire smådeler. For det står jo del 1, del 2, del 3, del 4. Men det har jeg altså ikke gjort. Det er en gammel test. Og det tar tid for de som vil prøve å bli god i det. Nå håper jeg at du får øvd på det her, sånn at du kan lykkes bra.